Ok, kult. Ja, mitt navn er Oskar. Et av Mali. Nå skal vi ut og vi... Vi tar på nytt da. Hvordan har uka vært i Finnmark så langt da? Fantastisk. Bra. Står og la meg gjøre sjøen her og kanskje bli bedre. Virkelig, absolutt ikke. Sannsynligvis tydelig. Veldig bra. Mykje snø over da. Ja, fint vær. Her altså. Ja.